Skal du bli god i fotball, så må du trene. Og skal du bli bedre enn de du spiller mot, ja, så må du faktisk trene mer enn dem. Påsken, så har vi noe kult greier på gang. I påskeferien, mandag, tirsdag og onsdag, skal vi nemlig arrangere i Alvøen idrettspark en fotballskole i samarbeid med Bjørn Helge Riise. Det vil bli teori og selvfølgelig fotballøkt på treningsfeltet. I tillegg serverer vi også mat til alle deltakerne. Og sånn i tilfelle lurte, så koster det her ingen verdens ting. Vi gleder oss til 3 dager med masse fotballaktivitet i påskeferien.